Raymond Rappen og Runar Andersen holder klare. Fair play. Er Frode? Er utøverne klare? Kom igjen, Frode! Er dommerne klare? Tidtakerne er klare. Klar, ferdig, gå! Lett. Ja, og 120 kilo steinen her oppe der. Og Frode? Kom igjen! Kom igjen! Det var Frode! Skikkelig! Kom igjen nå! Kom her, Frode. Kom igjen! Kom igjen, Frode! Kom igjen, kom igjen! Kom igjen! Kom igjen! Kom igjen! Kom igjen nå! Nei, virkelig ikke! Ser det som den blir for tung i dag? Hva, de har